Hva skjer, Norge? Hei, Sveis! Hallo, alle sammen! Og hjertelig velkommen til en ny video! Så vi gleder oss veldig. Og klokka går! New Sherman! Gullsnutten 2017! Daniel og Simen! Tusen takk, alle sammen! Og det er statsministeren. Herregud, hvorfor ble jeg sånn? Dette betyr veldig for mye for meg. Hjertelig velkommen til Barnas Valgshow! Alle 5.-10. klassingene får mulighet til å gi sin digitale stemme til det partiet de er mest enige i. Økologisk. Ja! Ikke glem å stemme til stortingsvalget. Har du forholdsstand? Nei, jeg har ikke det. Kan du gjøre det nå? Det tar 2 minutter! Nei, jeg har ikke det. Engasjement, og det gjør meg liksom både stolt og rørt og alt sammen. Det var helt sykt engasjement. Samarbeid med NHO, så skal jeg få lov til å teste ut jobber. Jeg ser jo ikke en skip! Takk for bra. Hvor er du? Den var jo skikkelig fin, da! I gaming-avdelingen. Jeg synes det er hyggelig å være med. Tusen takk for at dere så på. Men, nå gir vi oss. Nevn 3 banneord. Fy faen, fuck you og skjerp deg. Nei, hva er det jeg driver? Jeg skulle si hold kjeft. Jeg skulle si...